Hallo, alle sammen. Velkommen tilbake. Det er da den 17. desember. Klokka er 3:09. Og i dag har jeg fri, så derfor lager jeg denne videokasten ganske tidlig. Så, det du på sikkert nå er, hvilket spill skal han presentere frem i dag? Jo, det får vi da finne ut, og jeg vet som sagt ingenting, og det har jeg hørt flere ganger, så det greier jeg ikke å mase om flere ganger nå. Men da går jeg på å spille. Number 17. Jeg vet ikke hva det er. Men det er for avsløre. Så spiller jeg. Det var en overskrift for meg, ja. Prototype 2. Det var en stor overskrift for meg. Det er et veldig bra spill. Det var en fantastisk greie, var ganske greit. Og er et massakerspill, jeg kaller det. Det er veldig kult. Du kan hoppe fra bygninger og stupet ned med kolossale hendelser. Skjer rundt deg, og ingen bil eksploderer og flyer til kring, mennesker blir spillet og ja, fikk i vers, alt mulig sykt. Det vil skjønne, men ja, gameplay vi ser, den kommer her nå. Archival recording, 351 days ago. I've been reviewing your record, Colonel. Oh? And what did you find, sir? A ruthlessness that reminds me of myself when I was your age. You'll do well here in the quarantine zones, Colonel. Thank you, sir. Come on.
Send me Dr. Archer's last known location. Archer's gone. She and her team disappeared after Heller killed Koenig's people. Last member of Archer's team to go dark was a Dr. Gutierrez. I'll send you his last known coordinates. Roger that. Looking for someone named Dr. Gutierrez. He used to work for Archer. If I can find him, I can find Archer. Maybe get to the bottom of this white light project. Then on that will. Watch your back, James. Mercer is still out there. I don't think he'll take kindly to your messing with his plans. I'm not afraid of him. Another of Mercer's henchmen. Call you back. Yes, vi tilbake igjen. Da var det gameplay av Prototype 2. Her kommer jeg. Og det er et sånt veldig tøft cover. Så det er noe bra til å sette ned igjen. Yes. Men det er et fantastisk spill. Du kommer i kontakt med det inne mot dem. Altså, det er noe sånn, jeg vil ikke drepe noen sivile. Men selv når vi vil ta de onde som kommer i kontakt med sivile, de er alltid rundt deg, så det er umulig, og jeg sier, og jeg mener umulig, å kunne, og ikke kunne leve på det samme. Og det kommer en viss periode hvor du liksom bare gjør hva du vil, bare hoppe ned og begynne med saker. Ja, begynne med saker, jeg mener. Det er liksom det spillet går ut på, å komme i kontakt med dine mordere, liksom virtuelt sett. Ikke at det skal bli en mordere selv, men liksom virtuelt sett. Det spiller noe som James, en ny karakter, i stedet for Mercer. Han var en soldat i denne Blackwish. Hvis det var det jeg heter igjen. Men jeg husker bare ganske lenge siden jeg spilte det. Jeg har sluttet i dag, men ja, dette var bare en kort snutt, det jeg var. Men i hvert fall, han skal drepe Mercer og de infiserte beistene. Jeg vil si zombiene igjen da. Zombiebeist. Men så lykkes han ikke med det. Han og teamet blir massakert.
Og, han og James blir utsatt for å vise det. Han er en datter. Man prøver å finne, som Mercer tar til slutt. Og det går ut på at han vil drepe Mercer fordi han gjorde mat han. Og hele datteren sin. Du har også møtt mange korrupte mennesker inni her som har gått på Mercers side. De har faktisk vært dumme for han utnyttet inn bare. Og jeg vil ikke si jeg vil ikke si mer nå. Så jeg vil si det her til Lepsynken er bra, og at det vil videosnuttene, de små klippene, som er inn iblant. Hvis du meg? De små klippene, det er i svart-hvit. Og unntatt fargene rød og blå. Jeg synes det er noe grønt noe inn i, nei det er bare blått og grønt, nei blått og rødt med det. Blått og rødt er det eneste fargene som du ser, ellers så er det svart-hvit. Det er litt kjedelig, men det er ganske bra. Leppestykken sitter. Og jeg merker at dette her er veldig bra, at det er en god for historiefortelling. Vi merker om SimCity. Det var en kjedelig film, synes jeg. Men det minnte meg ikke om den stilen der. Gameplay er helt perfekt. Det er utrolig lettvint. Og det er mulig å ikke kødde. Men du kan bruke de kreftene. Og så lyden. Den er også veldig bra, men jeg synes det er en liten kleivestyr som skriver ut. Holdbeten har spillet vare en vanlig lenge, jeg vil si maks 8 timer. Veldig fort, men det er også noe som heter New Game Plus. Med at du starter med alle krefter og det. Bare at det gjør ikke vanskelighetsgraden. Og så er leppstykkene på topp. Så ja, det som er en forbedring for at forgjengeren er grafikken. Men den er så svak i forhold til andre spill. Så, du vil si alle spill fra i år. Du sier, spiller, så vil si alle dette var jo dømt dårlig grafikk. Det vil du si. Yes, men det vil jeg ha for i dag. Det ses i morgen.